Det er bekymringsfullt at så mange som 15-20% av alle barn og unge opplever psykiske helseplager. Det er bekymringsfullt at vi heller ikke vet hvorfor. Noen teorier er at det er prestasjonssamfunnet og det økte presset barn og unge opplever som bidrar til det. Men uansett årsak så trenger barn og unge trygge voksne å snakke med. Mange har et godt forhold til foreldrene sine og kan selvfølgelig snakke med dem. Noen har ikke det, og uansett kan det være godt å ha noen andre å snakke med iblant. Der kan Kirkens SOS være en trygg voksen.